All right. Da er det på tide å begynne å se fremover her, gutta. Det er et ganske spennende kinoår vi har i vente foran oss her nå. Og jeg har en liste bak meg her, og det er jo Emanuel sin innsendte liste som dere ser litt grann her, bare for en sånn teaser. Men det vi har gjort her da, er at vi har laget hver vår liste, rangert våre topp 10, og så har jeg slått sammen, brukt et poengsystem hvor en film, det er om å gjøre for færrest poeng da, ikke sant? Så hvis du er på førsteplass, så får du bare ett poeng. Er du på tiendeplass, 10 poeng. Er du utenfor noens liste, sånn du har, altså jeg har den, men ingen av dere har den, så har vi sagt sånn at det er 12 poeng for en film som da er på én persons liste, men ingen av de andre. Er det sånn at det bare er, at det er to som har den, men andre ikke har den, eller tre som har den, men en ikke har den, så vil den da telle som 11 poeng på den der den ikke er nå, ikke sant? Så du får en sånn ekstra straff for å være utenfor listen. Så vi kaster oss bare rett inn i det da, den felles liste her, basert på våre favoritter. Og det var jo ganske jevnt. Det var jo spesielt utenfor topp 10, så var det overraskende mange filmer som endte på samme poengsum. Heldigvis så ble det litt mer som skilte de filmene som var innenfor. Og vi begynner da rett og slett med Michael, biopicen på 10. plass, som endte på 36 poeng totalt. Og den hadde da eneste filmen som delte poengsum med den, det var Elio. Men den Elio var bare på én persons sin liste, men da dog ganske høyt på lista. Hos Roy var det vel. Og Michael var på mer enn en eneste liste, så det var det som skilte de to på den måten der, da. Er det noe dere har lyst til å si kjapt da om den, før vi går til nummer 9? Det Aldri blir bedt konge. imot Pixar, sier jeg bare. Nei. Jeg hadde ikke noen av filmene på listen min. Så. Manuel, det var oss to som hadde Michael. Du ser her, du har Ja. den på din 5. plass. Ja, nei, altså, jeg er glad for at Michael er med på lista. Dette her er en film jeg ønsker at skal bli laget kjempelenge. Så Michael Jackson har vært min favorittartist egentlig så lenge jeg kan huske, og jeg føler jeg kan ganske mye om han. Så jeg gleder meg veldig, veldig til å se dette her på det store lerretet, få litt mer historie og høre mange av disse her ikoniske sangene, og jeg tror at dette kan bli en flott opplevelse. Ja, altså, jeg har jo et komplisert forhold, fordi altså han var åpenbart alle som kjente meg fra barndommen, mitt store idol da jeg var veldig liten. Men jeg har slitt liksom, med å fortsette å ha et nært forhold til han og musikken hans. Fordi jeg tror dessverre litt for mye på alle de tingene han visstnok skal ha gjort. Da. Og jeg syns at det er vanskelig å gå inn i den filmen her og så bare være entusiastisk. Men jeg tror det kan bli en veldig flott film. Men jeg er uansett veldig nysgjerrig på hvilken vinkling de tar. Velger du å adressere de tingene der i det hele tatt, eller fokuserer de bare på andre ting? Jeg vet ikke. Jeg håper i hvert fall at filmen, det den gjør, er at den tar tak i musikken hans og hva musikken hans har betydd for verden. Fordi det er liksom, det er ikke noe som kan ta bort det uansett. Og så kommer det til å skje. Roy? Ja, jeg bare tror at den filmen blir litt for woke. Det er ikke noe hvite folk med den. Sant. Jeg synes du skal boykotte den, og så ta og lage noen bots som kan stemme den ned på IMDb og Rotten Tomatoes og sånn. Ok, men vi går videre til 9. plass, ellers så kommer vi aldri oss gjennom det her. Og på 35 poeng på 9. plass så har vi Fantastic Four. Den kom med på lista, og jeg hadde en litt kort diskusjon med Roy, og jeg på en måte kan skjønne meg på det. Det var nok en av grunnene til at den ikke havna høyere hos meg også, kanskje. At vi vet ikke så mye om premisset i filmen. Vi vet litt om hva slags tone, hva slags stil
det skal være på filmen, men hva det handler om og sånn, det vet vi jo ikke så veldig mye om. Men uansett, veldig spennende hvordan det her skal passe inn i MCU. Du har et kult cast, jeg digger Pedro Pascal. Så nysgjerrigheten her er jo veldig stor, da. Det er en viktig film for MCU. Så nysgjerrigheten gjorde at den automatisk kom på min topp 10, da, om den ikke var sånn fryktelig høyt. Har dere noe dere ville sagt om den, Remi? Ja, nei, jeg gleder meg til den. Jeg tror han kommer til å bli kul. Og jeg tror det er en film hvor Marvel tør å ta litt sjanser på en annen type film enn hva vi har sett før. Mm. Noe mer? Eller skal vi hoppe videre? Bare opp videre. Vi hopper videre til 8. plass, og der har vi Mickey 17, som er jo da en sci-fi-film lagd av jeg vet ikke, jeg bør uttale navnet hans med litt trøtt sykdomshjerne. Bong Hon... Nei, glem det. Han lagde Parasite. Han er en veldig god regissør. Det er Robert Pattinson som spiller hovedrollen. Jeg skal legge på tekst som viser navnet. Er det noen andre som har lyst til å uttale navnet hans bra, så må dere gjerne gjøre det. Hvis jeg prøver meg på det, så blir jeg kansellert. Ja, det blir Men det. vent, jeg bare skal finne det skriftlig, så jeg kan si det skikkelig. Ok, Roy? Bong Joon-ho! Nei. Og der vet dere hvorfor Roy ikke var med på Filmnytt videre fremover. Vær så god. Ok, men uansett, da, jeg elsker sci-fi, jeg er veldig svak for sci-fi, og dette er jo en regissør som er knallgod. Jeg har sett at det har vært noen veldig positive reaksjoner på filmen, på folk som har sett den tidlig også. Så dette er jo en film som er uansett interessant, men som kan ende opp med å bli sett på som en av årets beste filmer, altså. Det tror jeg den har sjanse til. Jeg mener at navnet hans faktisk uttales Bong Joon-ho. Det er mulig, det. Roy, du rekker opp hånda igjen. Ja, denne har vi jo faktisk fått en trailer på. Og det vil si om denne filmen er at han ser overraskende komedisk ut. Jeg tror det kommer til å bli mye latter i salen i løpet av denne filmen her. Ja, altså... Det var mye komedie i Parasitt også. Ja, nettopp, ikke sant? Han er jo veldig flink til spesielt i Parasite, til å lage film som har mange lag og som blander flere sjangere. Altså Parasite handlet jo om veldig alvorlige ting. Den hadde mye dramatikk, den hadde horrorelementer, men den var også veldig morsom. Så jeg tror vi får litt av det samme her, da. At det blir en film som har mange toner i seg og får det til å funke, da. Så det gleder jeg meg veldig til. Ok, vi hopper videre. 7. plass, 29 poeng. Der har vi mer MCU. Captain America er ikke lenger Steve Rogers, men jeg var veldig usikker på hvor denne filmen skulle havne for meg. Men nå har vi jo fått trailere til denne filmen her, og jeg har rukket å tenke litt på det. Og jeg satt og tenkte nøye igjennom, når jeg skulle lage en liste her, hva jeg tror og håper og forventer av denne filmen her. Og jeg overrasket meg selv med å skjønne at jeg egentlig har veldig mye mer håp for denne filmen her enn det jeg hadde trodd tidligere. Og jeg tror, i hvert fall for min del, at vi er inne for å kunne få noe ganske spesielt med den filmen her. Altså, med det castet man har her, hvor mye fortid de har å gå etter her, ser ut som det er veldig bra action ut fra trailerne. Du har bygd opp liksom, denne karakteren her nå gjennom en TV-serie som jeg likte ganske godt. Så jeg tror det grunnlaget ligger der for å få en veldig hardtslående action-superheltfilm som har en del bra, altså relevante ting da, å ta tak i, liksom. At det kan være litt politikk og litt samfunnskritikk og ting som ikke bare er liksom sånn fantasy superheltgreier som jeg og for så vidt liker veldig godt når det er liksom Infinity War, fantasy, steiner og univers og alt det der er jo det jeg liker best med MCU egentlig. Men jeg så i den serien da, at de andre tingene også kan være veldig spennende. Jeg syns ikke det var interessant nok i de 3 første Captain America-filmene. Jeg er en av de som ikke er så begeistret for de. Jeg synes Winter Soldier var bra laget, men den fikk ikke ut liksom hele potensialet sitt. Den falt litt for mye inn i sånn vanlige tropes og sånn etter hvert. Men jeg tror at dette her kan bli den Captain America-filmen jeg har likt best til nå. Jeg velger jo å tro at
at kanskje jeg er den her som gleder seg mest. Jeg hadde jo den på min andre plass. Ja, ikke sant? Og jeg sitter her og bare venter på at det skal bli februar, liksom. Jeg er ikke klar for den i dag. Så Bra. Oi. Jeg er litt varsomt optimistisk. Jeg føler at MCU, altså til tross for at du fikk Deadpool og Wolverine, så føler jeg at MCU i det siste har vært litt hit and miss. Og basert på det man har fått av trailere, så føler jeg at denne her kanskje ender litt mer mot midten av skalaen enn på høyden, for å si det sånn. Ja, Emanuel, noe å si? Ja, nei, altså, jeg hadde jo ikke den på den der lista som jeg sendte deg i det hele tatt, hvis ikke jeg tar feil. Men det har ingenting med at ikke jeg gleder meg til å se den, for det gjør jeg. Jeg tror at dette her kan bli kult, men sammenlignet opp mot de andre MCU-filmene som kommer i løpet av året, så virker dette her som litt mer sånn seriøst, litt mer sånn action-thriller, og ikke så veldig mye av det der fantastiske og urealistiske og det der. Så det er derfor jeg ikke har den. Jeg føler at denne her kan ligne litt grann på litt grann mer på noen andre MCU-filmer vi har sett tidligere, som jeg har likt, men som på en måte ikke er akkurat det jeg liker best av MCU. Du får Harrison Ford som Hulk, da. Jeg er veldig, altså det jeg så av hans performance som ikke var Hulk i traileren, det gjorde at jeg var håpefull. Jeg tror at han virket veldig investert, og han virker generelt veldig investert i den fasen han er nå i karrieren sin, i de tingene han velger å gjøre. Så jeg tror man kan få en knakende god rolleprestasjon fra han og fra Anthony Mackie her. Og det er et eller annet bare sånn dynamikken mellom de to her som jeg tror det kan være noe veldig spesielt der, altså. Så man ikke kommer til å skjønne helt hvor spesielt det er før man sitter og ser filmen. Og det var den feelingen jeg hadde når jeg satt og tenkte på det nå. At det var sånn, det er et eller annet der med de to som jeg bare ser for meg at det kommer til å bli en annen sånn magi der som kommer til å poppe veldig, altså. Så jeg har håp. Ok. Da beveger vi oss til femte, unnskyld, hvor er vi på? Sjetteplass. Der er det fortsatt MCU. Thunderbolts. Yeah. Og det er en film som var ekstremt nærme med å havne på min topp 10, men som akkurat ikke havna på min topp 10. Men dere hadde den jo med alle sammen. Så den fikk en plass ganske høyt oppe her. Og det er en film som har ganske mange artige karakterer, for å si det sånn. Og det er jo hovedgrunnen til at jeg gleder meg ganske mye til den, er jo at jeg tror det blir fryktelig gøy å se de karakterene der sammen på skjermen, og at jeg tror det blir veldig mye bra actionscener med god humor i det. Hva tenker Roy om den? Jo, jeg er veldig svak for ensemblefilmer, iallfall innenfor superheltsjangeren. Om det er Avengers eller Suicide Squad eller Creature Commandos på Max for den slags del. Og jeg tror at her har de gjort det bra med at alle de her karakterene har man sett i større eller mindre grad før. Så jeg er jo bare spent å se alle de her igjen. Altså, Walmart, Captain America, hva holder han på med nå i dag, sant? Og jeg får se liksom det far-datter-forholdet mellom Red Guardian og Jelena tilbake igjen. Jeg tror at denne filmen har så mange elementer som gjør at det her er den Marvel-filmen i 2025 jeg gleder meg mest til. No doubt. Samme her. Jeg synes dette ser veldig lovende ut. Jeg er veldig svak for sånne outcast-teams. Og jeg skal ikke legge skjul på det at når James Gunn sin Suicide Squad-film kom for noen år siden, så var det noe av det jeg koste meg mest med den gangen. Og jeg synes det er spennende å få en sånn type film i MCU.
Så jeg håper på masse morsomme øyeblikk. Og det som jeg liker her, er jo det at det er jo mange relativt nye karakterer, holdt jeg på å si her, som vi så vidt har sett før, som ikke har vært med helt fra starten. Eller kanskje Bucky er vel den karakteren som er mest etablert i MCU fra før av. Men ellers så har de jo valgt de karakterene som jeg føler har vært veldig standout som nye karakterer i de prosjektene vi har sett tidligere. Så dette her ser kjempegøy ut. Enig. Ok, vi hopper over til øvre halvdel her av lista, og nå, Emanuel, it's our time. Det kom en trailer for ikke så lenge siden, Ja, som jeg ble veldig overrasket over hvor godt jeg likte. En film som jeg var ganske skeptisk til på forhånd. samme her. Karate Kid for en ny film. Og det var jo lett for oss å tenke etter Cobra Kai og alt det der, liksom, hva i verden skal det her handle om? Cobra Kai-skaperne hadde jo ikke hørt om filmen en gang når den ble annonsert, ingen skjønte noen ting. Og så har det vel blitt skjedd en del ting i ettertid, tror jeg, som har rydda opp litt. Ralph Macchio er jo tilbake i hovedrolle og som produsent, så vidt jeg har skjønt, eller i hvert fall har litt innflytelse behind the scenes. Og den traileren, Jackie Chan, plutselig dukker opp og snakker om Mr. Miyagi. Jackie Chan sin han fra den 2010-varianten med Harald Schwartz. Og det var bare et eller annet med det som bare Jeg har jo vært fan av Jackie Chan siden jeg var liten, og Mr. Miyagi er kanskje min favorittfilmkarakter noensinne. I hvert fall helt der oppe. Og det som bare ser den komboen der med liksom å trekke inn en skuespiller som jeg har hatt så mye forhold til som Jackie Chan, som også gjorde en bra rolle som han i den 2010-varianten, komme inn i det universet, snakke om Mr. Miyagi, møte Daniel LaRusso, som vi nå er ekstra investert i, Manuel, fordi vi har fulgt med på Cobra Kai. Det var bare et eller annet med det som traff meg så innmari mye mer enn jeg trodde det skulle gjøre, og den hoppa rett fra å være en film som jeg var veldig usikker på, til å komme veldig, veldig, veldig langt opp på min liste. Så der ser du hva en god trailer kan gjøre. Ja. Så den havner da på grunn av hvor høyt du og jeg hadde den, helt oppe på en femteplass, faktisk, på den lista. Det Men er den kanskje ser ikke noe vits at dere andre sier så mye om den, annet enn men Emanuel, du vil si noe kjapt, eller? Ja, jeg må bare si det at jeg var jo veldig, veldig skeptisk når jeg fikk høre om det der. Altså, hva skal dette her være for noe? Og hvordan passer dette her inn? Skal man overse alt ifra Cobra Kai, og hvordan henger dette her sammen? Det er jo to forskjellige verdener. Men så har den der traileren gitt litt grann, gjort at dette her har gitt litt mer mening. Sånn at jeg har klart å og sette sammen puslespillbitene og se hvordan dette her egentlig kan henge sammen. Og da tror jeg at dette her kan bli veldig, veldig lovende. Og jeg gleder meg stort til å få en ny Karate Kid-film på kino. Ok, men jeg må bare si nå går vi videre til neste. Og jeg må bare si at jeg jo egentlig gjorde en liten feil når jeg ramset opp nå. Ikke en stor feil, men en bitte liten en. Og det er at egentlig jeg glemte nå at dette er den ene stedet på lista her hvor det er to filmer som deler poengsum som jeg ikke kunne skille. Det var ingen kriterier som kunne skille de på noen måte. Jeg prøvde å finne på noen, men det var rett og slett ikke mulig. Og det er da Avatar og Karate Kid deler egentlig, det er egentlig en delt fjerdeplass, så det er egentlig ingen som havner på femteplass. Avatar Fire and Ash, som kommer i desember, får også 27 poeng. Både jeg og Manuel hadde den også veldig høyt på listene våre. Så delt mellom de to, det er jo kommer til å bli et cinematisk spetakkel uten like. Og jeg var skikkelig forelska i Avatar The Way of Water som en kinoopplevelse. Og jeg tror jo at vi får noe vel så spesielt med den filmen her. Noen av dere som har noe dere ville si om den? Roy? They all lived in harmony, then the Fire Nation attacked. Det er alt jeg har å si. Det kommer til å bli action. Det kommer til å bli hat. Det kommer til å bli
visuelle effekter uten like. Og nå venter jeg bare på at vi skal få The Last Airbender tilbake inn i livet. Ang, vi trenger deg. Ok, greit. Du sier det så. Da er vi på pallen. Topp 3, bronseplassen. Er det noen som har lyst til å tørre å gjette kjapt hva som er på tredjeplass? Nei? Jeg, Det er jeg tipper på én film, men jeg tror bare at den er høyere enn tredjeplassen. OK, tipp, da. Jeg tipper at en som er høyere enn tredjeplassen, er Supermann. Jeg tipper Ja, at en som er høyere enn tredjeplassen er Wicked 2. ja, men det er ikke det jeg spør om nå. Jeg spør hva dere tror er på tredjeplass. Supermann er på tredjeplass. Det som er på tredjeplass, er Your Mission, should you choose to accept it. Mission Impossible, Dead Reckoning Part 2, som den en gang var kalt. Nå har den vel fått et nytt navn, The Final Reckoning. Jeg vet ikke helt hva som sto bak det valget med å endre tittel. Jeg tror det var så enkelt som at det å bare kalle noe Part 2 ganske lenge etter den forrige filmen, og sånn at de tenkte kanskje at det ville selge mer og bare ha en ny tittel. Det var litt skuffende box office, og det er en del som kanskje ikke engang har sett Part 1, og da vil de ikke skrive folk bort fordi det heter Part 2, da, tenker jeg. Men uansett, jeg har kost meg kjempemye med alle Mission Impossible-filmene fra den tredje filmen og utover. Veldig kule actionfilmer på kino som er fryktelig bra laget. Ralph McQuarrie, som har tatt over roret fra film nummer 5 var det vel, og utover, har gjort en utrolig god jobb. Jeg synes kanskje den sjette med Henry Cavill som bad guy var den beste til nå. Den forrige, som var nummer 7, var jo også veldig god som en kinoopplevelse. Ikke fullt så god kanskje som de 2 før der, men fortsatt veldig solid. Så Roy rekker opp hånda si. Ja, bare sånn i forhold til part 1 og part 2. Altså, jeg ser den argumentikken din, og så høyner jeg det med Dune part 2, som klarte å gjøre det relativt bra til tross for at han heter en toer. Ja. Men i forhold til selve filmen, da. Jeg husker jo når vi kom ut av kinosal etter å ha sett Dead Reckoning. Den heter vel kun Dead Reckoning nå. Og når vi da hadde sånn her filmnyttseanse etter å ha sett den. Og jeg husker at jeg var litt sånn at det var action fra begynnelse til slutt, og det var adrenalin hele forbanna veien gjennom hele filmen. Så jeg er grådig spent, for jeg tror at denne her har store sko å fylle, da. Og jeg er ikke helt sikker på om han klarer å stick the landing. Nei, vi får se. Jeg tror bare sånn kjapt, så tror jeg på en måte at det der du sa med tittelen, jeg tror liksom at det er forskjell på å kalle filmen del 2 av, liksom, dette her er del 2 av en serie som har hatt veldig mange filmer, ikke sant? Sånn at det blir del 2 fra noe som på en måte er midt i, liksom. Det blir noe litt annet da, føler jeg, ikke sant? Dune 2 på en måte, enn å bare ha liksom Mission Impossible 7 del 2, liksom. Så jeg tror det kanskje er forskjellen her da. Remi? Jeg bare vil stille det filosofiske spørsmålet her, at for meg og Roy har jo alltid hatt en diskusjon siden sånn 2011, er det sikkert, hvor jeg sier at det finnes en Harry Potter 8, Roy sier at det finnes en Harry Potter 7 part 2, og da spør jeg spørsmålet her, burde ikke, med min kan skal hete Dune part 3, burde ikke den vært Dune 2, og så er det Dune 1 part 2 som kom på kino nå for litt siden? Ja, altså, det blir jo bare semantic, som man sier uansett, men altså, man kan jo argumentere for, altså Dune så var det jo liksom en bok da, ikke sant, som man hadde splittet i 2 liksom, så det er jo liksom, det er jo en logikk i det sånn sett, og så er del 3 er jo basert mye på da bok nummer 2, så det hadde jo gitt mening å si at det som kommer er Dune 2 liksom, man kunne jo sagt at dette var Dune 1 delt opp i 2 liksom, jeg ser jo den,
Nå har de jo valgt å skru det om litt og si at dette her er en trilogi som tar seg litt friheter ut fra bøkene og sånne ting. Da. Så det er en adopsjon uansett. Så det er ikke til syvende og sist så viktig. Det påvirker ikke kvaliteten på filmene noen ting, egentlig. Roy? Det her er vel, hvis jeg ikke tar feil, er det her åttende filmen i serien? Mission Impossible, ja. Ja, så jeg bare tenker, hvor mange missions kan man kalle impossible før man må begynne å tenke kanskje vi heller skal kalle det for mission will probably succeed. Mission Possible. Ja, Mission Possible. Altså, det er sånn, er det egentlig umulig, denne serien her? Men det er jo litt gøy at Roy påpeker det nå at Harry Potter, så var Harry Potter 7 part 2. Det er nøyaktig det samme som Mission Impossible, da. Som hadde vært Mission Impossible 7 part 2. Ja. Så er det jo veldig vanlig at del 8 er den beste filmen, eller i hvert fall en av de beste filmene i filmfranchiser, da, sånn som det var med Star Wars Ja, bare og Harry Potter. forutenom Star Wars, så var jo det ikke det, men ja. Ja, det hadde Reven problemer med lyden sin, ja. Men vi beveger oss videre til andreplass på lista. Superman. Jurassic Park. Nei, jeg tror Supermann. Jeg er veldig solgt for at Jurassic Park ikke kommer på lista, faktisk. Jeg er veldig spent på den. Men jeg skjønner hvorfor dere ikke hadde den, men de har ikke vært så veldig gode, de 3 siste som har kommet. Men Supermann, til og med jeg hadde den med. Jeg er ingen Supermann-fan. Jeg har aldri digga skikkelig en eneste Supermann-film noensinne. Jeg har likt Supermann-filmer, men jeg har ikke digga noen Supermann-filmer. Og det er rett og slett et kjedelig konsept. Men det er en ekstremt viktig film, og James Gunn er en veldig god filmskaper, og vi har fått en trailer som er ganske intriguing. Så jeg er så nysgjerrig på den filmen, og hva den filmen kommer til å føre til, hva den kommer til å bringe med seg, og hvordan den innfrir, at jeg kunne ikke noe annet enn å ha den med på lista. Det var så vidt, men den klarte å krype seg inn på bunnen av lista mi. Og den var jo veldig høyt hos dere andre, stort sett, så den kommer på en fin andreplass, og den har da, bare for å liksom sette den opp mot andre ting her, så har den 25 poeng. Det har vært ganske jevnt nå, da, ikke sant, før man tar førsteplassen. Det begynte med Michael på 36, Fantastic Four 35, Mickey 17, 33, Captain America 4, 29, Thunderbolt 28, delt mellom Avatar og Karate Kid på 27, Mission Impossible på 26, Superman på 25. Altså på førsteplass, dere, så hopper vi 10 poeng ned til 15 poeng. Så det er selvfølgelig opp med å få færrest mulig poeng her. 15 poeng! Og det er en film som ikke engang var på min liste. Så den fikk 11 poeng av meg. Den var nære å være med på min liste, den skal sies. Den var lenge på bunnen av lista mi, men så måtte jeg gjøre noen justeringer. Wicked. Også en part 2 her. Men nei, den heter ikke Wicked part 2. Den heter Wicked for Good. Men det er en part 2. Og jeg er jo helt enig med dere. Jeg var ikke så begeistret for den som dere, men det var en veldig bra film som jeg likte mye bedre enn jeg trodde jeg skulle gjøre. Og den er ikke, jeg følte at det var en film som kanskje var nærme en 10 av 10 for den målgruppen jeg følte den var laget for, kanskje. Men at jeg var veldig langt unna å være den målgruppen. Derfor så ga ikke jeg den i nærheten av en sånn score, men utrolig vellaget film som kunne ikke vært gjort sånn veldig mye bedre enn den var gjort. Og den var åpenbart en film som var for musikalelskere midt i blinken, for kanskje et litt yngre publikum enda mer midt i blinken, kanskje flere jenter som digger den enn gutter, og så videre og så videre. Men uansett, veldig bra film. Og jeg er spent på del 2. Gleder meg til den. Men ikke helt liksom jeg har sett den nå, på en måte. Og jeg tror ikke at jeg tviler på at del 2 kommer til å ha så mye å by på som ikke var der allerede i del 1. Men jeg kan jo ta feil, selvfølgelig. Roy? For en som har sett sceneoppsetningen, og da sett akt 2, så tar du feil. Storymessig så har han mye å by på.
Oi. Grunnen for at han heter For Good, er jo siden en av sangene heter For Good. Så de valgte liksom bare å kalle toeren opp etter den sangen. Da. Jeg er veldig spent på denne filmen, for jeg snakket tidligere med Mission Impossible om store sko å følge. Denne her har jævlig svære sko å følge. Altså, Jepp. jeg kan ikke huske sist folk har snakket så høyt og så varmt om en musikalfilm. Kanskje du må kanskje tilbake igjen til Mamma Mia i 2008 for at jeg har følt at det har vært en så generell varme rundt en musikalfilm. Så Nei, det er ikke sant i det hele tatt. The Greatest Showman var ganske godt received av alle sammen. Ikke på samme måte, nei. Jo, det er jeg helt sikker på Nei. at han var. Nei, han var ikke det. Det kommer vi aldri til å svare. Den ble bedre mottatt enn hva Mamma Mia ble. Nei, den ble ikke det. Den ble jo det. Jeg tror The Greatest Showman har betraktelig bedre box office, men jeg tror at Rotten Tomatoes-scoren er bedre på Mamma Mia. Det er sånn jeg mener å huske det. Men vi har ikke så mye mer å gå ut fra enn akkurat det. Det kan vi jo dobbeltsjekke. Nå har vi ikke så mange minutter igjen her, da. Men jeg tenker at vi går videre der. Vi gleder oss alle sammen til den. Vinneren vår er Wicked. Men jeg sa også at hver av oss kan få en kjapp honorable mention. Min går da til Jurassic World Rebirth. Veldig spent på om de klarer å bygge opp denne franchisen igjen på en litt annen måte. De har Gareth Edwards bak rattet, som står for en litt annen stil enn hva du hadde på de 3 siste, så jeg håper på noe litt mer gritty, litt skumlere, litt mer realistisk enn de 3 forrige. Kult cast, så det er min honorable mentions. Remi, hva er din? Better Man, biopicen til Robbie Williams. Ja, den er jeg også faktisk litt spent på. Den tror jeg kommer til å bli dritbra. Bra trailer, altså. Fenga meg, den traileren. Emanuel? Ja, jeg ville ha sagt Better Man også, fordi at den har jeg helt sinnssykt høye forventninger til. Men bare for å ta en som ikke er sagt, F1. Altså det er racingfilm, det er kule skuespillere, og så er det fra samme som har laget Top Gun Maverick, og det ser amazing ut, så er F1 min honorable mention. Ja, den var også på min shortlist, faktisk. Roy? Jeg jukser, og så nevner jeg et helt univers av filmer som kommer i 2025. Ingen av de til Norge. Da har du Peter Pans Neverland Nightmare, du har Bambi The Reckoning, du har Pinocchio Unstrung, og til slutt Universe Assemble. Alle kommer i 2025. Hvorfor nevner du ikke bare Pixar-filmen du ville ha med? Ok, du får velge selv. Det blir sikkert klassikere av alle de du nevnte der. Sikkert 100% på Rotten Tomatoes. Og med det så tror jeg vi sier takk for nå. Nå har vi sett fremover mot et veldig kult, eller det som håpentligvis blir et veldig, veldig kult kinoår. Det er jo masse annet enn det her som også er interessant, men man må jo eliminere, og det er lettere å sette inn filmer som man vet litt om, ikke sant? Men jeg tror jo at det er veldig sannsynlig at når vi skal lage våre topp 10 for 2025, når vi har sett filmene, så er det ganske mange andre filmer som vi kanskje ikke vet så mye om nå, som til slutt kommer til å ende opp med å være her. Men det blir spennende. Og med det så tenker jeg at vi rett og slett kutter dette segmentet her nå. Dette var kinoåret 2025, eller de forventningene vi har til det. Så da snakkes vi på andre siden av året.